Vi er i Porsgrunn, og vi skal dele ut hele 10 millioner kroner i kjempegevinsten. 5 millioner til postkode, og 5 millioner på postnummer. Oi! Så mye penger, ja. Neimen, 3 millioner? 3 millioner? Vi skal gjøre med meg. I mai så kan du vinne hver eneste dag på din postkode. Og fristen for å bli med i den trekningen, det er 29. april. Så gå inn på postkodelotteriet.no i dag og kjøp lodd. Og husk at hvis naboen din vinner, så vinner du også. Hvis du har kjøpt lodd da.